Hei, jeg heter Jon Vindahl. Jeg jobber på IKEA-Leangen I Trondheim. Jeg fikk sjansen til å være med på en eyewitness-tur til flyktningeleira I Jordan. Al-Zaatari ligger 15 kilometer fra den syriske grensa, og verdens største flyktningeleir. Vanvittig tett og vanvittig trangt om plassen. FN fortalte oss at I gjennomsnitt en person som havner I flyktningeleir bor 17 år inn I flyktningeleir. Så de barna man ser der nå, de må man tenke på at de skal vokse opp og ha rammer og en struktur rundt seg som gjør at de kan bli vanlige borgere når de kommer tilbake til Syria for å bygge opp landet sitt. Det viser jo at arbeidet man gjør viktig. Det når ut, og man treffer noen med pengene, og vi gjør en forskjell. Jeg synes at alle som har sjansen til å få lov til å være en del av en eyewitness-tur bør ta den sjansen, for det en opplevelse og et perspektiv som du aldri kan få noen annen plass. Thank you.